Verden er i forandring, og mange vil bli rammet. Store bedrifter vil nedbemanne. Roboter vil ta over arbeidsoppgaver og jobber. Nye forretningsmodeller vil vokse frem og skape store verdier med veldig få ansatte. Spørsmålet er, hva kan du gjøre for å hjelpe din bedrift å vokse og overleve i det vi kaller for den fjerde industrielle revolusjonen? Dette vil du lære mer om på lederkurset Innovasjon for vekst.